Mitt navn er Atto, velkommen tilbake til en episode av Sagens Live. I dag så spiller vi på Isla Rosa, og vi spiller alene. Ok, sorry, jeg måtte bare klippe ut der. I'm so sorry. Jeg beklager at det slapp litt brått. Jeg måtte bare, akkurat når jeg prøvde å begynne å filme, så... så sto det at jeg ikke hadde nok tidsplass, men så rakk jeg akkurat å slette, ja. Så jeg hadde nok. Så ja, som du ser, så har jeg fått meg pandaskin. Det er swag. Så jeg har gjort noen på scalen, på liksom hotbarn og liksom forskjellig. Nå har jeg faktisk to dia, det er nice. Og sticks, faktisk. Bare håper jeg at jeg ikke blir killt mens jeg er inne her. Sånn, da er vi egentlig ganske stekt, eller ikke veldig stekt da, men vi har helt greit stuffen egentlig. Så ja. Bare organisere stuffert. Og ja, som sagt, som dere ser så har jeg gjort noe om på den der GI scale grammet. Jeg har gjort den til normal, sånn at nå ser den sikkert veldig, veldig liten ut, men ja, jeg liker den sånn som den er nå. Bergesplay trenger vi. Fader, ikke på gang. Så ja, nå hører du sikkert at jeg ikke puster selv med mikken, og det, ja, det er vel egentlig greit. Forresten, så har jeg lyst til å slå den her ned til 100. Jeg synes det er litt sånn digger og liksom, ikke måtte ha på Quake Pro, liksom. Så ja, for videoen jeg la ut, så brukte jeg en spes texture pack. Og Heie kommenterte den videoen. Og jeg hadde brukt den texture packen. Han sa at han ville bruke den i videoene sine. Eller i hvert fall i en video. Så det var egentlig jævlig morsomt. Fordi jeg hadde mixen selv, og det er ikke copyright å sende andre private texture packs. Så lenge du liksom, det er jo greit å på en måte gi andre texture packs, så lenge du ikke legger det ut som noe download. Da er jeg litt om så går det veien her, men så ja. Som jeg sannsynlig teier sin neste video, så kommer du til å se texture packen i neste video. Så det er egentlig jævlig nice, faktisk. At han bruker min texture pack, og herregud. What is going on here? Så ja, jeg har bestemt meg for å bare spille på iFrammer, fordi det virker som at dere liker Hive best, fordi hver gang jeg spiller på MSG, så får jeg nesten ingen likes, så får jeg bare masse hate, så, og det liksom, mesteparten, liksom, 80% av dere, eller faktisk, ja, 80% av dere, så cirka, vil bare ha Hive. Åh, fy faen, nå kommer jeg. Get wrecked! Oh my god, wrecked. Så ja. Å fy faen. Hvis jeg ikke hadde hatt bare spint nå, så hadde jeg vært fucked. Å herregud, Sam Harbo. Holy shit. Altså, når vi kommer, når han har sluttet å brenne, så har vi enda en liten stil. Bare vent litt. Bare kommer oss inn her. Jeg vil ikke dø nå. Så sånn ser, bare stopp. Oi faen, nå feirer vi. Nei, vi er stuck. Inn av fucking blindvei, måtte jeg på å si. Oh yes, da har vi kommet oss opp, det er nice. Åh, for faen. Targeting deluxe. Åh, shit. Åh, herregud, Sam Harbo! Not. Oi, for faen. Nei! Åh, feil. GG da. Nei! Åh, jeg feiler så jævlig. Jeg glemte forresten å ta på meg i buksa. I forgot. Jeg har noe som jeg skulle gjøre. Eller... Nei! Åh, nå feil. Nå er jeg skikkelig dritsugen med bue. Jeg tror jeg bare har lyst til å targete den der litt. Beklager hvis dere synes at... Det er barn som heter targeting, men
Jeg targeter vanligvis ikke noe særlig. Det er bare når jeg vet at folk er lov, så må det være lov å chase dem. Så svarte jeg. Jeg håper at lyden er bra. Nei! Så måtte han bevege på seg akkurat da, vet du. Det er så jævlig typisk. Wow, vi suger med buen av, så jeg suger med buen av. Åh, get wrecked! Nei, det var ikke meningen, det var ikke meningen. Oi, oi, oi. Åh, G, fucking G. Oh my god, nå må vi regen litt. Shit. Åh, fy faen. Lagback passer ikke bra nå. Jeg skal, tror jeg bare skal prøve å få den inn i hjørnet. And he will get wrecked. Like a bitch. Alt jeg oppsir. Ok, jeg skal se hvis jeg bare hopper ut i vannet her nå. Håper jeg virkelig ikke at han har noen piler. Åh, så ting er bedre sprint. Better sprinting. Jeg er bare så jævlig ting, ass. Han kommer ikke hjem til meg, nei. Det er bra. Det er nice. Potito. Ja, jeg tror vi skal gå på han, hvis han kommer, ja. Guts wrecked. Vi har holdt på å ta han i sted, da. Det var litt sånn fett, ass. Come at me, bro. Come at me, bro. Vi feilet litt med flintstil, da. Det må jeg faktisk innrømme. Men det så dere også selv. Oi, for faen. Heldigvis bruker jeg better sprinting. Så vi kommer til å jævlig mye bort opp trappa. Ja, ok. Bare fortsette å løpe. Det går bra. Åh, han lille nuben er grei og søren bare ikke å stå stille. Åh, Junab! Åh, stop being such a noob, please. Vær så snill. Jeg vet det er litt nubb som targeter han, men... Åh, kan ikke du bare dø da? Vær så snill, please. Åh, ja. Beast! Triks! Wow, jeg suger! Åh, GG! Åh, du tror at du er så pro, du! At du bare kan turn around og sånt på meg! Det funket jævlig bra! Unnskyld språket, folkens. Jeg beklager. Det var ikke pent. Sorry. Ah, just kidding. GK! Bare gjør sånn her. Åh, fader, vi har glemt å lage diasverd! Åh, herregud! Vi må kjøpe oss! Fuck no! Nei! Åh, hvis vi rekker det, så blir jeg så syk glad. Åh, jeg glemte hele runden vi kunne lage diasverd. Herregud. Kom an, please. Hei, snar. Vær så snill. Åh, vi har 30 sekunder på oss. Vær så god. Åh, jeg beklager virkelig hvis dere hører noen som kriger i bakgrunnen. Sorry. Plus. Hei, snar. Hvis vi rekker det, så blir jeg glad. Åh. And we are... making it. Yes, da. No, please. I don't win a team. Åh, fy faen. Åh, herregud, nå trykker jeg feil, da. Nei, dritt det, da. Vil du teame? Nab. Åh, wow. Nice axe. Ikke dø, da. Enten så er det der German kan jeg... Åh, fy faen! Så går du og tar chesten, vet du! Det er min chest! Wow! Sykt smart, da. Hvem er det som... Åja, valgte jeg? Åja, ja, GG!
Så ja, uansett folkens, tusen takk for at du ser på denne episoden her av Så Games på Live. Husk å sette en like hvis dere likte videoen. Jeg hadde satt stor pris på det. Og gjerne abonner hvis dere vil se flere videoer fra min kanal. Så ses vi neste video, folkens. Ha det!